Synne, vi bruker i hele trykkbransjen så har du blant annet Melkjøp og Ekspert som medlemmer, og dem er jo dem som bruker de her 100-kronersfilmerne som inntekt i butikk. Hva din tanke rundt det? Ja, jeg hadde bare lyst til å, før jeg svar på det, så var jeg på videogarnen som sagt forrige uke. Og da begynte man, da snakket man også litt grann pris, og så snakket man at altså, de hadde begynt å sette ned prisene på 3D-film. Så tenkte jeg, det var jo kanskje litt tidlig, siden TV-ene omtrent ikke eksisterer i husholdningen. Altså, jeg var bare så nysgjerrig på hva dere tenker om det, og jeg tenker, kan man liksom ha litt tålamod, sant? Altså, kan man tørre å stå i det litt lenger? Det var et, bare sånn tilbake. Også når du sier det, Elkjøp Ekspert, som også er medlemmer da i elektronikkbransjen, og de bruker selvfølgelig film som inntrekk sånn, for å selge kanskje TV-apparater eller kjøleskap for den slags skyld, altså. Og om det er ødeleggende eller ei, jeg tror dere er de rette til å svare på det. Ødelegger de store kjedene for dere? Ødelegger de prisbildet? Ja, altså, jeg tror nok ikke film i seg selv er en konkret inntrekksfare. Jeg tror ikke du setter deg i bilen og kjører 2 mil for å kjøpe en nyhet til 99 kontra 159 eller 149 et annet sted. Jeg tror nok film er å bli et impulsprodukt. Og vi har jo gjort begge deler. Vi har dumpa nyheter til 99, og vi har kjørt fullpris på de aller fleste nyhetene. Og den marginale, det er ikke noen gevinst i å give penger ut av vinduet. Du selger ikke, du dobler ikke salget ditt fordi om du halverer prisen på produktet. Fordi folk, de reiser ikke rundt, det blir få da, som reiser rundt for å skaffe de billigste filmene. Og jeg tror i hvert fall ikke det fører til at du kjøper en TV på samme stedet. Jeg tror heller omvendt, at du er i butikken og du kjøper en TV, og så ser du faktisk det produktet der og da til 79-99, da kjøper du. Jon Bergen, det er helt tydelig at distributørene, de vil ha en differensiert pris på Blu-ray og DVD, mens handelssiden, de ønsker ikke det. Hvordan vil du kommentere der? Mange tanker rundt det her, men det er litt sånn komplisert saksbilde da. Man kan jo forstå at en butikk vil ha en lav pris fordi man skal skape attraktivitet rundt produkter og konkurrenter, man skal si det. Men poenget med, for eksempel, det at du ser at elektronikkjedene fortsatt har ofte sånn dumpingpriser, det forteller jo følgende at det har en effekt, selv etter så mange år, når det nå koster DVD 79 ofte en nyhet. Det er også et kjent faktum opp gjennom flere år. Jeg intervjuer flere som, spesielt når de går ut av bransjen, innrømmer at vel, vi har drevet dette grossistfirmaet, vi dro ofte på Elkjøp og kjøpte opp. Ja, men det er jo bare én per kunde, hvis vi kjøpte 100 stykker. Så da, de får jo da filmene mye billigere hos disse butikkene enn de får hos distributøren. Det er et faktum at det koster mer å produsere Blu-ray, ikke minst for at det er en del lisenskostnader som er høyere enn på DVD. Og siden formatet er nyere enn DVD, så er det også den graden høyere. Jeg tror det er helt feil av forhandlerne til enhver tid å fokusere på pris. Det de burde ha fokusert på er å ha et stort utvalg. Altså, hvis du virkelig vil ha James Bond, jeg var hos Kjell Inge, han solgte James Bond-filmene for 7,99. Altså, du trenger ikke selge dem så billig selv om du har fått kjøpt dem dritbillig fra Nikolai som sitter ved siden av dem. Hvis du vil ha James Bond-filmerne, så betaler du 1000 kroner eller 1500 kroner, for du vil ha dem. Du selger ikke noe mer James Bond og tjener noe mer på det. Det koster 7,99, altså det er jo, du gir jo bare bort ting. Jeg mener det, du kan godt ha gode tilbud innimellom, men hvis du har generelt masse lave priser, vel, da blir det en selvoppfyllende profeti av Martin Stavheim. Vi slutter med Blu-ray snart, han. 2-3 år så slutter han med det. Hvorfor? Jo, han har satt prisen til 39, altså 39 kroner, selv jeg som har huset fullt av Blu-ray, tenkte jeg må kanskje kjøpe noen filmer for det. Det er jo langt under hva de koster å kjøpe inn, egentlig. I hvert fall det jeg blir fortalt, da. Selv om det var mistenkelig mange titler fra mistenkelig mange distributører som tydeligvis skal bli kvitt dem. Men altså, hallo, jeg må for lave priser. Jeg er akkurat som alle andre. I tilbudsordet, så skjer billige ting, så kjøper vi. Det er enklere å kjøpe ting, da. Altså, jeg kan dra på en IKEA-butikk og handle varer, for at det er halv pris på liksom halve sortimentet. Men nå gikk du litt i sirkel. Ja. Fordi at hvis du kan dra på IKEA for å kjøpe varer til halv pris, så kan noen dra til Kjell Inge for å kjøpe James Bond på 1799 hvis det er tilbud også. Jo, akkurat. Jeg prøvde å si at det var flere argumenter rundt det. Ja. Klart, du kan selge andre varer, mer varer, det kan ha en effekt totalt sett, ikke sant? Men jeg tror det er farlig.
och ha en strategi hvor kun lave priser det ene, da. Ja, det enig. Altså, det jo viktig å tenke på at lav pris det enkleste å gjøre. Det bare å sette ned prisene, så vi der. Og så kan man si at det bare bestemmer et eller annet sted, og så er det en diskusjon hvem det som bestemmer det, men det en annen sak. Men lav pris det enkleste midlet vi har, og den korteste veien til, til nedgang også. Fordi at hvis det bare lav pris som skal gjøre at dette fungerer, så blir det jo ikke noe særlig marked igjen, da blir det ikke noe marginer igjen, altså. Husleiene stiger hvert år, lønningene stiger kanskje hvert år, eller nå går det ned snart, hvis du skal tro utviklingen, og alt blir dyrere, og hvis du som forhandler da skal på en måte, eneste løsning er å selge mer billigere, så stopper det et eller annet sted, for det er et eller annet grens på hvor mye du kan selge i hver butikk også. Det viktigste du kan gjøre som handler og som kjede, det er å skap brukeropplevelsen, skap kundeservicen, gjør at kundene dine blir fornøyd. Dette med å vise 3D-TV, helt riktig, altså demonstrer 3D, demonstrer Blu-ray, forklar detaljer, forklar at du kan spille DVD på Blu-ray-spiller, forklar at du kan kjøpe en 3D Blu-ray og putte inn en vanlig Blu-ray-spill og få den i 2D. Altså alle de tingene som folk ikke vet, for at folk følger ikke med. Forklar alle de tingene, lag en brukeropplevelse, selg det samme popcorn, hvis det er popcorn kundene dine vil ha, og få dette til å bli en helhet da. Går du på Ringen Kino, som vi var i går, så er det jo flott kinoanlegg, kjempekiosk, og det er popcorn, og det er cola, og det er en opplevelse bare å være på stedet. Det må også videobransjen ta til seg, at man må lage opplevelsesenter, som gjør at det er spennende å se hylla, det er spennende utvalg, det er spennende produkter, det er bra Blu-ray-titler, det er noe nytt på 3D som du kan prøve brille og se. Det er viktig da for å bygge noe rundt det, og ikke bare løse det med å sette ned prisen. Da er det Martin først, og så er Nikolai. Ja, altså vi tenker jo litt annerledes da. Det er hyggelig med opplevelsesenter og på en måte skape opplevelser rundt produktene, men det må liksom henge sammen en viss type lønnsomhet. Og det er faktisk kundene som bestemmer hvor de vil kjøpe produktet, og til hvilken pris de vil kjøpe produktet. Man må ikke glemme at man er totalt gjennomsiktig på alle produkter man har i en butikk nå. Med ett tastetrykk så kan man se hvilken pris 5-6 tilbydere av samme produkter har. Og det skal man ikke undervurdere. Forbrukerne er ekstremt sterke, de har aldri vært sterkere. Og da gjelder det å følge med i timen. Og nå har jo... Jeg skjønner at Release er veldig opptatt av å holde prisene på Blu-ray-markedet oppe. Jeg har fått veldig mye gratis reklame, takk skal du ha. Nå har jeg tenkt å kjøre prisen ned til 29, og ta 3 for 50. Nei, for spørsmålet alvor, det er... Jeg synes at du vil sette på spissen, men vi er vel ikke verst i klassen når det gjelder å dumpe pris. Så, men de nivåene vi har, de kommer vi til å fortsette med, uavhengig hva leverandøren gjør. Men jeg tror det er viktig å fokusere på at prisen skal være lik både for DVD og Blu-ray. Det er tredje gang jeg sier det. Fra spesielt til SF Norge. Ja, men jeg henger meg litt på det Jon Einar sa, ja, fordi jeg føler at nesten alle diskusjoner som går på film i Norge, det går på å ende opp med pris. Det er liksom alltid en prisdiskusjon. Og det er litt synd, for jeg er også forbruker, og ja, pris er viktig, og jeg sjekker rundt, men film er impuls i stor grad. Når jeg handler på impuls, om det er film eller å kjøpe så mye film, men andre ting. Så prisen betyr noe, ja, men akkurat hvis du har lyst på noe der da, om det er 20 kroner, eller altså 79 eller 99, eller om det er 129, så det betyr ikke så mye. Jeg mener, hvis sønnen min på 5 står og griner fordi han ikke får den der og da, så kjøper jeg så klart den. Men og jeg tror det med opplevelse er, jeg tror det er utrolig viktig også. Altså jeg sier ikke at enhver butikk med film skal være på opplevelsesenter, men at man kan i hvert fall utfordre distributørene i større grad enn å bare skal diskutere pris. Liksom hva annet kan man gjøre mer rundt det for å skape liksom, at kunden har lyst til å komme tilbake igjen og handle film hos nettopp der. Og for å si det for min del andre gang, så er jeg uenig at det skal være like lyst på Blu-ray deler. Martin? Jeg skal bare si at jeg er egentlig helt enig med Nicolai helt til han sa det siste. Men jeg skjønner ikke hvorfor man skal gi kundene at kunden må få lov å velge Blu-ray uavhengig av pris, mener jeg. Da har vi faktisk en hånd i været langt bak her, og du må rope høyt. Det er ikke noen mikrofon som er ute på andre. Jeg er såpass vær i kjeften. Arman Gustafsson, CDO.com. Vi er opplevd som de fleste er bare på nett, og må jo ta litt av det for å gjøre i kundene en opplevelse enn hva en fysisk butikk kan gjøre. Og det har pratet spesielt med Nicolai veldig mye om hvordan man kan tilføre merverdi, for vi, eller jeg, føler jo litt at vi på forhandlersiden
I en viss grad skyter oss selv litt I foten når vi hele tiden senker våre egne marginer for å selge billig, for det ender jo med at når en gjør det, så følger det bare nestemann. Og så lenge leverandørene opprettholder skyteprisnivå til en viss grad, så spiser vi jo for egen lønnsomhet. Men det, jeg kan se litt det leverandørene sier når det kommer til altså nyutgivningspriser, at en Blu-ray har en dyrere master, en dyrere produksjon. Men det jeg ikke helt skjønner hvorfor forskjellen i price-segmentet skal være såpass stor som den I dag. For jeg mener at hvis vi virkelig skal få Blu-ray til å ta og få folk til å begynne å bygge en katalog med Blu-ray hjemme, da må man kunne begynne å få Blu-ray på lavpris, Blu-ray til midprice på samme nivå som DVD. Jeg kan godt fatte at ja, man vil gjennom den ekstra kostnaden ved en ulig, som skal koste noen kroner mer der, ok. Men hvorfor skal det være 20-30 kroner forskjell på midprice-nivå? Det har jeg litt problemer med å se argumentasjonen bak da. Det lurer jeg på om da blir kjære. Det var så Arman I CD-ånd som lurer på hvorfor midprice-nivået høyere på Blu-ray enn på DVD. Kan det være at DVD-en litt lav, da? det alt du kan si om det er for det? ja, det faktisk det viktigste poenget. Altså, det forskjellige produksjonsprisene, det vil også være på katalogen. Den skal også produseres hvis ikke det var et overstått problem som noen tydeligvis har av og til. Så ligger det en forskjell der, og jeg tror DVD-en har gått vel langt ned I praksis. Når du ser, kanskje ikke så mye I Norge, men du ser resten av Europa, så ser du enda mer tilbud som 3 for 99, 4 for 100 I Danmark, 5 for et eller annet. Altså, det lenge til vi kan matche det på Blu-ray, men det kan være at den midprice-nivå du prater om et nivå som skal ligge noe høyere enn det har gjort en stund nå på DVD, og så at Blu-rayen nærmere enn det har vært en stund. Så, hvis vi møtes på midten et eller annet sted, så kan det være at vi kommer dit. SF Norge må få svare opp. Jeg tror bare sånn, det litt mer generelt, men jeg tror det viktig også å forstå hvordan som alt henger sammen, men for vår del, og vel for nordisk film blant annet, og et par andre, så vi ute og kjøper veldig mye rettigheter for å kunne tilby en stor bredde. Det koster mye penger. Mange av prosjektene går ikke helt ihop, for det selges ikke nok på bredde. Det som Martin også sier, at vi merker jo at det smaler inn både på hva som vises ute I butikk, og altså, mellomtitlene selger mindre enn før. Men det klart, vi skal tjene nok penger til å lønne en stav ute service, og kunne kjøpe bredde og tilby folk det de ønsker. Og, vi ser jo det at på andre medier, blader, etc. Så nisje noe som... Altså, nisjemarkedet blir viktigere og viktigere. Det ser vi ikke minst på TV-kanalene. Se hva vi har fått til på Top Gear, som vel hadde vært solgt tidligere gjennom dere, hvis ikke tar feil, eller Scanbox. Men hvor vi satte fokus på det igjen, og det vises mer enn noen gang på TV, men folk vil ha det. Men det klart, det koster å få inn de rettighetene, og da, hvis vi skal på en måte gi bort marginer I alle ledd, så blir det fryktelig tøft. Og det presses både I bånd, og det presses I topp, så får vi hente igjen litt på midten da. Ja, hva sier du om fornøyd med det svaret? Ja, jeg har vel hørt noe av det samme tidligere. Min hovedtanke da, det at jeg som føler at leverandørene bør ha med, at hvis vi skal oppnå det at Blu-ray skal virkelig bli I fremtidens store format, så må vi komme til det punktet at man kan få de eldre filmene, man kan fylle opp samlingen sitt uten at det skal koste skjorta. For hvis ikke, så tror jeg veldig mange på eldre filmene velger å si at nei, da kjøper jeg hele på DVD, for faen, jeg gir ikke betale 40 kroner mer for Blu-ray. Og der, hvis målet nok at Blu-ray skal ta mer og mer over, så tror jeg backloggen må være mer accessible, kanskje, enn det. Og da løsningen, altså da skru opp prisene på DVD, så har vi fått det svaret.